Alright, Mariam. Jeg tenker at vi starter helt i begynnelsen. Første setning, så er vi et sjøfly som er på vei ned for landing. Hvor er vi, og hvem er det som er i flyet? Hva er det som skal skje? Vi møter Inge og to kollegaer, Michael og Geir, som er på vei til St. Croix, som er en av jomfruøyene, amerikanske jomfruøyene i Karibia. Og de er der for å følge opp etter en brann på et Equinor-styrt oljeanlegg der. Inge har blitt ansatt av Equinor og utdannet på veldig kort tid for å møte lokalbefolkningen på St. Croix med et ansikt som ligner deres. For hun selv har en mor fra St. Croix og en far fra Norge, men har egentlig veldig lite forhold til St. Croix. Og blir på en måte brukt, da, tenker jeg, av Equinor som et slags ansikt for å møte en urolig lokalbefolkning. Ja. Hun er jo da, som du sier, moren er fra St. Croix, og når hun kommer dit så er jo moren der, og hun har ikke sett moren på veldig mange år. Kan du si noe om det? Ja, Inge har ikke sett moren sin på 15 år da hun ankom St. Croix, og det i seg selv er et viktig punkt i boken, tenker jeg. Det mor-datter-forholdet som de skal prøve å bygge opp igjen på ny etter en ganske vond skilsmisse mellom moren og faren, når da Inge fortsatt var tenåring. Så Inge kommer der med en vilje til å nå tilbake til mora si. Hun har begynt å tenke på å starte familie med kjæresten Kargo, og takke ja til oppdraget på St. Croix, ikke bare på grunn av en godt betalt Equinor-jobb, men også for å nå ut til mora igjen. Og det er vel naturlig å tenke på tittelen Halt i forbindelse med Inge. Hva er det som er Halt her? Hva legger du i det? Jeg har vært veldig interessert i den figuren, den personen som er halt, som er et ord som jeg selv har problemer med, for jeg synes det får en person til å føles ut som man er mindre enn helt. Du kan aldri være hel, du kan bare være halt av to ting. Og jeg har selv delt bakgrunnen, kan man si. Altså, pappa er fra Eritrea, mamma er norsk. Og jeg er også heldigvis omringet av mennesker som har hatt lignende erfaringer. Det er ikke Inge, og det tror jeg er ganske viktig i den romanen, at hun står veldig alene i den opplevelsen. Og jeg har prøvd å tenke litt på hva den figuren kan brukes til litterært eller filosofisk. Og da tatt utgangspunktet i en del opplevelser som jeg har hatt innenfor politikken, men også som jeg har lest om. Det finnes en bok som heter Why I'm No Longer Speaking to White People About Race, eller noe sånt. Jeg burde sjekke hva den titelen egentlig var. Men der hele det konseptet om at man skal trekke seg bort, at man skal isolere seg, er noe som går på bekostning av personer som har delt opphav. Og det er en følelse som jeg kjenner veldig godt igjen. Men det er også noe som jeg har innsett etter en del år med forsøk, er umulig å ta del i. Da. Så jeg har prøvd å tenke litt litterært på hva det betyr for en person å stå med en fot i to leirer. Hva det gjør med en person, og om når man er halvt, om man da er ingenting, tanken. Og det er også noe som jeg har hørt fra andre mennesker, som har følt at hvis man er halt, så må man velge, da er man ingenting. Og det er litt der jeg har begynt å tenke. Og det er jo åpenbart et problem som Inge baler med gjennom hele romanen, at hun er, skal vi si, hverken det ene eller det andre, og føler seg hverken helt anerkjent og hjemme i morens miljø og bakgrunn, eller i Norge hos faren. Mm. Hva er det, hvordan er Inges måte å håndtere dette på?
mange, og dette tror jeg er ganske vanlig, inne i møte med en veldig spesiell type norsk rasisme, som var vanlig på slutten av 90-tallet og begynnelsen av 2000-tallet, trekker seg naturlig vekk fra moren. Og det tror jeg er ganske forståelig, den forstand at hun er omringet av ganske ekstrem rasisme i mediene og i dagligdags samtaler med nærmiljøet sitt, og trekker seg bort fra moren av den grunn, og det skader forholdet mellom mor og datter, til den grad at når mor drar, så føler ikke hun noen sånn voldsom trang for å dra etter. Så jeg har også prøvd å tenke på hvordan rasisme på et stort plan kan påvirke mellommenneskelige reaksjoner. Da. Og Inge har vel egentlig stort sett hele livet prøvd å glemme den delen av seg selv. Har prøvd å glemme den delen av seg som har en forbindelse til St. Croix, og fokusert enda hardere på den norske tilhørigheten. Da. Men selv der så føler hun også at det er et slags tap. Da. For når vi møter Inge, så skal hun og samboeren Kago prøve å få barn. Og grunnen til at Inge må tjene masse penger på kort tid, er fordi at de har lyst å gjøre dobbelt donasjon. Så det vil si at Kago skal bære barnet, men bruke Inge sitt egg, for hun har ikke lyst til å bære selv. Og grunnen for at Inge har lyst til å gjøre det, er fordi at hun går med en følelse av at det ikke er noen der ute i verden som ligner på hun. Da. Ingen i Karos sin veldig store familie ligner på hun. Hun har bare faren sin og ingen andre, etter at mor og dro, besteforeldrene er døde. Så det er en slags ensomhet der, som ingen nekter å vedkjenne seg fysisk eller psykisk med ord, men som fortsatt ligger der. Ja. Og en ensomhet som hun da tenker kan bli forløst med et barn som genetisk også ligner på henne selv, da, er det tanken? Ja, absolutt. At den ensomheten kan løses med et barn. Og det er jo en ubehagelig tanke i seg selv, synes jeg, egentlig. Og det er noen små... Jeg har gjort meg noen små tanker om det, for det er også, som Kago sier i romanen, veldig heterofil måte å tenke på, at man må være genetisk til stede i sitt barn for å føle at man har en kobling til det barnet, er også noe som de baler med seg imellom. Da. At det kanskje er en tenkemåte som de har arvet. Men for Inge så tror jeg at det bygger på en grunnleggende ensomhet som hun ikke har klart å sette ordentlig ord på. Ja. Det minner meg litt på det. I hvert fall så er det min påstand da, at det er ingen veldig tydelige helteskikkelse i denne boka. Du vil kanskje ikke protestere på det? Nei, jeg har vært spesielt interessert i svikeren som karakter her. Alle karakterene egentlig i denne romanen går på en eller annen måte på akkord med seg selv. De sviker sine egne idealer, enten for å tjene penger, eller for tilhørighet, eller for sikkerhet. Og det er en figur som jeg har vært spesielt interessert i. Da. Hva skjer når du blir tvunget, eller overbeviser deg selv om at du blir tvunget av noen andre, til å la dine egne premisser fare. Og hva skjer med den figuren som fortsatt tror han gjør noe bra, men egentlig gjør noe dårlig. Det er en sånn veldig personlig angst som jeg har jeg vet ikke hvordan jeg skal formulere det, sorry. Ja, hva er det den personlige angsten bunner i, tenker du? Eller hva mener du da? Jeg har alltid vært utrolig redd for å skade andre med et uhell. At jeg skal gå inn med en tanke om at jeg skal gjøre verden til et bedre sted, jeg skal være et godt menneske, men så innse på et eller annet tidspunkt at det jeg har tatt feil, og at det jeg har gjort har bare gjort verden til et verre sted å leve i. Og jeg tror at jeg har brukt mye av den frykten i denne romanen.
Jeg tror at jeg har brukt den frykten til å skrive både Geir, som har jobbet i Equinor lenge, og Michael, som jobber for McKinsey, et konsulentfirma, og Inge, som har tatt, på tross av på en måte, sosialistiske tanker i oppveksten, har tatt en jobb i Equinor, fordi at hun vil ha barn, og føler at det er et godt valg, etisk og moralsk. Men innser sakte, men sikkert da, at det kan godt være at det valget i seg selv ikke var moralsk riktig. Så jeg har skrevet min egen skrekkhistorie, kanskje. Ja. Har du noen idé? Hvorfor er du så redd for akkurat det der, tror du? Altså, liksom, det å gjøre, det å tro at du gjør noe rett, men som får gale konsekvenser for andre, har du noen idé om hvor den frykten kommer fra? Vet du hva? Jeg har egentlig gjort meg noen tanker om det. Jeg tror at det er min egen erfaring fra å ha vokst opp i et Norge som var ekstremt rasistisk. Det var på den tiden, når jeg var barn og ungdom, at man skulle ta debatten, holdt jeg på å si, om hvorvidt muslimer var voldtektsmenn som løpte etter mor de og drepte dem og halshugde dem, holdt jeg på å si. Det var en ganske ekstrem ting å si. Men jeg tror at når man vokser opp i det, min opplevelse av å vokse opp i rundt de tankene med en far som er muslim, og med halve familien som er muslimer på min fars side, mens den debatten gikk så sterkt som han gjorde, var en helt ekstrem angst for at inni meg var det et forferdelig menneske egentlig, at kanskje den rasismen var ekte, hvis du skjønner. Det er en ganske... Så jeg tror at den satt seg, og nå er jeg bare det er overveldende redd for å være et dårlig menneske. Selv om jeg vet psykisk at det selvfølgelig bare var tull. At du frykta ja. Innerst inn at rasisten hadde rett på et vis? Ja, og skal jeg ta denne? Denne her er helt grusom, den har jeg fortalt til folk før, og folk får veldig angst av det. Jeg husker veldig godt når jeg gikk i barnehagen, og jeg tror det var på Hamar, når vi bodde på Hamar en liten periode mens jeg var liten, så da la jeg se at jeg var 4, noe sånt. Ser meg selv i speilet i barnehagen, og synes at øynene mine er så mørke at de ligner på alltid sånne der med grøssere som gikk etter barne-tv, som jeg hadde sett med et uheld i et sekund. Når folk blir onde, når de blir til en demon eller et eller annet, så får de sånne svarte øyne, og så blir de svarte øyne bare større og større, helt til de blir forvandlet seg til en vampyr eller hva noe. Og jeg husker at jeg så meg i speilet og ble, og skar en grimase holdt jeg på å si til meg selv i speilet, og ble kjemperett. Fordi at jeg bare hadde ikke helt fått satt ord på hva den forestillingen av folk som ligner på meg selv, og som ligner på farmen, som ligner på søsteren min, i media hadde gjort meg. Jeg hadde ikke ord for det når jeg var 4, alltid på seg. Men jeg ble faktisk veldig redd av meg selv. Og jeg tror at den frykten har så dimming. Altså. Ja. Du er jo blant... Du er nok den forfatteren jeg kjenner som er mest opptatt av med skrekk i det hele tatt. Altså, hvor er det den fascinasjonen for skrekk kommer fra? Jeg tror nettopp det er det øyeblikket, eller den følelsen av å ha blitt gjort til en skrekkfigur tidlig, men også en sånn generell følelse av å ha vært ikke alltid trygg på grunn av det. For jeg tror det går andre veien også. Det går ikke bare på at jeg er redd for at innerst inne så hadde rasistene rett og jeg er et forferdelig menneske. Men og den, for det, nå skal jeg nevne Freud, og jeg har dårlig smittighet for det, unnskyld. Men Freud hadde et essay om sånn uncanny frykt. Og der skriver han, hvis jeg ikke husker riktig, litt om det øyeblikket hvor noe kjent blir ukjent. Det øyeblikket hvor man ser på en figur som man kanskje kjenner, og ser at det skifter. Og det føler jeg er en sånn en halvt erfaring. En erfaring som kanskje mange som har delt opp har kjent på. Den frykten for at noen du kjenner, noen som du er glad i, faktisk egentlig tenker noe helt annet om deg, holdt jeg på å si. Det tror jeg er en...
og en følelse av på en måte å være i nærmiljø og tenke at det ikke alltid dette helt trygt. Det ikke nødvendig at dette helt trygt, for man vet aldri. Så jeg tror at det på en måte begge de posisjonene har jeg kjent på, og det litt derfor jeg interessert i skrekk. Men så bruker jeg også skrekk som medisin. Når jeg veldig redd for noe som ekte, så liker jeg å se på skrekkfilmer som handler om noe som veldig langt borte fra det som jeg selv redd for, som for eksempel hai-filmer. Og så ser jeg på den filmen, så blir jeg veldig redd for den haien. Og så dør haien, eller alle menneskene dør i slutten av filmen. Og når filmen er over, så kan jeg si, å ja, men nå er filmen over, så da trenger jeg ikke være redd lenger. fordi det var ikke ekte. Så da har jeg på en måte gitt den frykten til haiene. Det er det jeg tror skrekk kan hjelpe oss alle sammen med. Men det er ikke det halt romanen halt gjør i det hele tatt. Og det kan godt være at hvis jeg hadde lest den, og noen andre hadde skrevet den, så hadde jeg blitt veldig sint. Fordi jeg synes at det er... Jeg synes at skrekk som snakker om ting som jeg faktisk er redd for, er helt utrolig ubehagelig. For jeg er egentlig veldig lettskremt, er den store hemmeligheten min. Jeg skriker og jeg hopper når jeg ser skrekkfilmer, men jeg takler det så lenge det ikke handler om noe som ligger meg veldig nært i livet da. Og den frykten, selv om hendelsene i halt er ikke i nærheten av mitt eget liv, så er den frykten som jeg har brukt av, den er min egen. Men, og vi må gå litt mer inn på innholdet i denne romanen også. Fordi, og når vi snakker om skrekk, så tenker jeg på dette med, jeg vet ikke om hvorvidt dette er en skrekkroman eller ikke, det er jo et definisjonsspørsmål på litt sånn hva man legger i det, men det er jo en relativt realistisk roman. Og den har jo to tidsnivåer som vi ikke har rukket å touche innom ennå, som er kjempeviktig. For det er jo det ene, alt det du har snakket om nå, det foregår jo på nåtidsplan, men så er det jo en veldig viktig del som foregår i 1759, som da handler om Engelbrekt Hesselberg. Fortell litt om hvem han er og hvordan du kom over han. Engelbrekt Hesselberg var byfogd på St. Croix på midten av 1700-tallet. Han var fra Nordrav i Ringerike. Og han var en ekte person. Det er noe som jeg har lekt veldig mye med fiksjon og virkelighet i denne boken. Og det har vært veldig interessant å jobbe med de spørsmålene, men det må nevnes at han var en ekte person, og at dokumentet som også er inkludert i boken, den rapporten som han skrev om hendelsene på St. Croix i 1759, rett før jul, et slaveopprør som han mener å ha slått ned på, det er et ekte dokument, en ekte rapport. Og jeg har snakket litt om at jeg er interessert i svikeren som karakter, og det tror jeg er den linjen som kan trekkes mellom Inge og Geir og Michael og Hesselberg. For han står i et øyeblikk, han har dratt fra Universitetet i København, blitt kastet ut av Universitetet i København, kommer til St. Croix for å tjene penger, og det var det mange som gjorde, og det var han opptatt av. Og blir satt i en situasjon hvor han må ta avgjørelser i et helt annet miljø enn han er vant med. Og de avgjørelsene som han tar går veldig skarpt og hardt bort ifra de holdningene som han har i alle fall meint å ha hatt mens han bodde i København. Da. Så han er en sånn figur som mister ikke seg selv, men idealene sine da, ja, tenker jeg. For Hesselberg er vel i utgangspunktet en, i hvert fall i sitt eget selvbilde, en progressiv opplysningshumanist, kan man ikke si det? Han tenker på seg selv som en progressiv mann, og har veldig, altså jeg har inkludert sitater fra juridisk kollegium som han skrev, som det går an å lese for å vise de øyeblikkene hvor han er spesielt
progressiv då sammanlignat med sin tid. Och jag nämnde det med tid och jag tror det är intressant att tänka på för någon av grunden till att jag ville skriva om Hesselberg är för det att man har det refrenget som jeg føler vi bruker hele tiden, så han var en mann av sin tid. Og det kan man si om menn av sin tid som viss tid var 60-tallet, og man kan si det om menn av sin tid fra 1700-tallet. At man bruker en slags idé om, om hva som forventes av en person i ett øyeblikk, og dømmer dem på det grunnlaget. Men akkurat i Hesselbergs tilfelle, så kan man dømme han på hans eget grundlag fordi man har tilgang til de tingene som man har skrevet, og man kan se utviklingen i tankegangen hans, som jeg synes var ekstremt interessant. Og hva han skriver der som graverende, tenker du da, om slaver for eksempel? Han skriver at for eksempel at slavegjorte sin eiendom skal ta vare på, hvis du har blitt idømt slaveri i Danmark, så skal man ta vare på eiendeler, fordi at det kan jo godt hende at en slavegjort person kan, kan bli frigjort senere. Og han skriver flere steder at han ser på slaver som mennesker. Og akkurat det tror jeg er veldig viktig, for jeg tror det det som slo meg med Hesselberg som karakter når jeg leste den rapporten som han skriver om slaveopprøret, at han sier helt i begynnelsen at slavegjorte mennesker har like stor mye rett til frihet som en hvilken som helst annen person, og peker på at det rett og slett bare tilfeldigheter som gjør at han er fri, og de personene som han har idømt helt grusomme straffer er slavegjorte. Og den innrømmelsen tror jeg er skummelere enn noe annet jeg har lest noensinne. For det finnes veldig mange dokumenter fra den tiden hvor folk gjør mye interessant mental gymnastikk for å komme seg bort fra det spørsmålet om er disse menneskene som er torturere, som er undertrykket, er de mennesker? Man gjør mye for å komme seg bort fra det og prøve å tenke på noe annet, og det tror jeg er veldig, veldig menneskelig. Jeg tror mennesker kan gjøre ganske mye forferdelige ting, men jeg tror at de fleste må komme seg vekk fra det spørsmålet om den personen du gjør det mot en person i seg selv. Og det at han klarer å holde de to tankene i hodet på en gang, at han kan si du er menneske, men dette fortjener du allikevel, det skremte ved av meg, faktisk. Ja. Og det han utsetter de for, du kan jo si noe veldig kort bare om hvordan St. Croix er i 1759. Da tenker jeg på litt sånn kolonien, europæer, balansen mellom europæere og slaver, og litt sånn om dette slaveopprøret og konsekvensene der. Ja. Det dokumentet forteller både om veldig stor overvekt av slavegjorte i forhold til embetsmenn og plantasjeeiere på St. Croix. Det var dansk Vestindia på den tiden, så det var dansker og nordmenn der som drev plantasjer. Og det som Hesselberg reagerer på er et utsagn fra en gutt som heter Cujo, som visst nok har innrømt noe som viser til at det kan være et slaveopprør i gjære. Og Cujo sitt utsagn blir avfeid veldig fort. De kaller han for en idiot. Det er ingen som lytter til han. Men det fører Hesselberg videre da, til det han mener er et komplott. Og det finnes akademikere og forfattere som har stilt spørsmål med hvorvidt noe av det egentlig skjedde. Og det tror jeg er det er nok et godt forslag. Det kan godt være at det aldri skjedde. Jeg har ikke lyst til å si at det aldri skjedde, fordi at jeg tror at opprør skjedde er viktig å få med seg. For jeg tror noe akademia innenfor dette feltet har en tendens til å... Nei, vent nå, jeg forviller meg ikke inn i noen greier, sorry.
Du har ikke så lyst til å ta stilling til hvorvidt opprør skjedde eller ikke skjedde Nei. litterært sett. Det Nei. tenker jeg det, og det er altså greit Ja, da. ja, ja. Så jeg tror kanskje at det er ikke så veldig interessant. Men, uansett, det er på grunn av utsagnene til en person som blir avfeid ganske kjapt at Hesselberg kommer inn på dette komplottet. Og jeg hang meg veldig opp i Cujo, fordi at jeg vet via annen akademisk litteratur som jeg har lest i den forbindelse, at å late som man ikke kunne gjøre arbeid var en måte å demonstrere mot arbeidsbyrden. Så å late som man er en idiot var en måte folk protesterte mot slaveriindustrien. Og jeg har jo ikke noe belegg for å si at Cujo later som, dessverre. Men jeg har bestemt meg for å gi han det da. Og tenke, ok, hva om han ikke var en idiot? Hva om han visste hva han holdt på med? Hvordan havner han der? Hva kan ha skjedd for at Cujo havner i den situasjonen hvor han innrømmer de tingene som han innrømmer? Hva om han ikke var en idiot? Det er rett og slett det jeg har interessert meg for. Og så går vi også ganske langt inn i en karakter som heter William Davis, som også er en sviker i den situasjonen, fordi det er han som, det her er for langt inn i hva som skjer, tror jeg. Litt for teknisk. Ja, ja. Jeg tenker hvis man går mer liksom inn på dette med represaliene og avhørsbrutaliteten og sånne type ting. Ja, men jeg føler at man må gjerne ikke gå for langt inn i hva som skjer, holdt jeg på å si. Nei, det kan du godt. Nei, det kanskje du har det. Det var det, for jeg føler at det er litt at man må holde litt på den spenningen, kanskje. Men hva mer kan jeg snakke om? Ja, jeg ser det, så vi kan snakke unna, men jeg kan ta et siste spørsmål, bare sånn helt på tampen. Fordi du har jo jobbet lenge med romanen, og så... På et tidspunkt så reiste du også til St. Croix etter å ha skrevet om St. Croix. Fortell litt om den opplevelsen. Det var, nå hadde jeg brukt mye tid på å leve meg inn i disse karakterene i den rapporten som jeg har brukt. Og så fikk jeg, etter å ha gjort det, etter å ha brukt veldig mye tid på det, penger til å besøke St. Croix. Og se og oppsøke de stedene hvor noen av hendelsene i romanen finner sted. Og det er noe av det jæveligste jeg har gjort, faktisk. Jeg vil ikke anbefale å bruke så mye tid på å leve deg inn i disse menneskene, for så å være på stedene hvor de ble drept, hvor de ble torturert. Det er noe av det... skummeleste jeg har gjort. På vei hjem så bodde jeg på Airbnb i San Juan og snakket med en dykker nede i bar, en gammel mann, som likte å være litt psykolog, og jeg var veldig ute av det, og så sa han, du har brukt ordet redd i 5 ganger i løpet av den siste samtalen. Og han merket veldig det, at jeg var ekstremt redd. Og det er fordi at jeg hadde brukt så mye tid på å leve meg inn. Og brukt så mye tid på å leve meg inn i Hesselberg også. En karakter som jeg fortsatt er veldig, veldig redd for. Så å gå rundt i det miljøet, veldig vakkert sted. Utrolig, utrolig vakkert, egentlig. Men for meg akkurat i det øyeblikket, veldig redselsfullt. Det høres ut som det har vært en mental påkjenning hele den romanprosjektet, eller er det liksom, du går tungt inn både altså psykologisk og emosjonelt på alle måter? Jeg har jo levd meg, altså jeg har gått helt tett på Hesselberg psykisk så godt jeg kan, og det har vært en påkjenning, det har det. Jeg tror at jeg ikke kunne komme unna det, for når jeg leste den rapporten for første gang, altså det, en person har aldri stått så tydelig for meg som han akkurat da
på en veldig forstyrrende måte. Sånn, jeg hadde mareritt om det lenge. Jeg følte meg besatt på en måte som jeg aldri har opplevd før. Og jeg følte at hvis jeg skrev boken, så kunne jeg bli kvitt den, kanskje. Det må sies at jeg akkurat på den tiden så var gardinene mellom virkeligheten og uvirkeligheten litt tynne. For jeg hadde blitt satt på noen epilepsimedisiner som gjorde meg litt spinnhakkende galen. Og å jobbe med det stoffet i det øyeblikket, jeg følte meg besatt. Jeg gjorde det. Og jeg følte at hvis jeg skriver den romanen, så kan jeg kanskje bli kvitt det. Det skal jeg komme tilbake til, om det gjorde. Jeg håper det. Det høres ut som du mener besettelse ganske bokstavlig, egentlig. Jeg mener besettelse veldig bokstavlig. Faktisk. Jeg var veldig redd for at det kommer tilbake til denne tanken om at jeg er veldig redd for at jeg egentlig er et forferdelig menneske. Jeg tror jeg hadde gått så tett inn på det som jeg ser for meg er Hesselberg, sine motivasjoner og sine tanker i de øyeblikkene, at jeg følte at han var der inne på en måte. På en måte som jeg ikke synes var noe behagelig i det hele tatt. Så, ja. Føler du at du er over besettelsen nå? Eller? Ja, jeg tror det. Jeg ble satt på noen andre epilepsimedisiner, og det hjalp. heldigvis. Ja. Men, altså, jeg er veldig glad i å skrive. Jeg synes det har vært veldig kjekt å skrive, og mye av det har vært veldig godt for meg å gå inn i. Og som sagt, jeg skrev romanen for å få det ut, da, for å få det vekk. Så jeg vet ikke om kanskje noen har sett. Nei, det er en dårlig vits. Sorry. dropper det. Nei, jeg håper at det kan være borte nå. Og at jeg kan skrive noe helt annet neste gang.